Den lille prinsen. Da jeg var 6 år, så jeg en gang et storartet bilde i en bok om urskogen som het Fortellinger fra virkeligheten. Det forestilte en kveleslange som holdt på å sluke et villdyr. I boken sto det: Kveleslangen sluker sitt bytte helt, uten å tygge det. Siden kan den ikke røre seg, og ligger i dvale et halvt år mens den fordøyer det. Jeg grublet meget over de vidunderlige hendelsene i urskogen, og litt etterpå laget jeg min første tegning med en fargeblyant. Jeg viste dette mesterverket til de voksne, og spurte om de ikke ble redde. De svarte: Hvorfor skal vi bli redd for en hatt? Min tegning forestilte ikke en hatt, den forestilte en kveleslange som holdt på å fordøye en elefant. Nå tegnet jeg kveleslangen innvendig for at de voksne skulle forstå det. Man må forklare alt mulig for dem.